forholdet mellom kvint og kvart er 8-9. Og det er det minste forholdet mellom to toner som vi har ennå funnet. Og derfor kalles det for en hel tone. Så forskjellen mellom kvint og kvart er en hel tone, og intervallet kalles sekund. Så hvorfor heter disse intervallene sekund og kvint og kvart og oktav? Begynner vi med sekund. Så da deler vi hele strengen i 9 deler og tar 8 av disse. Det er da en hel tone forskjell mellom den og den. Så hva skjer hvis vi tar neste steget? Hvis vi tar en hel tone opp fra denne, så da må vi denne dele i 9 deler og ta 8 av det. Det er det samme som om vi deler hele strengen i 81 deler og tar 64 av den. Og da havner vi her. Så det er 2 hele toner høyere. Og det er nesten det samme som om vi ville ta dele hele strengen i 80 deler og ta 64. Som da ville være det samme som å ta 4 av 5 deler. Som da er jo egentlig neste forholdet. Så vi har jo begynt med 1 til 2, og så kommer 2 til 3, og så kommer 3 til 4, og så er dette her 4 til 5. Det er en tersj, og det er jo det samme, nesten det samme som det, som man kan egentlig nesten ikke høre forskjellen mellom disse to. Så da har vi 2 toner, eller vi har den første er det hele, så har vi den andre, det er sekund, og så har vi den tredje, det er tersj. Og så vet vi allerede at den fjerde er ikke enda en hel tone opp, men den er jo her. Det er jo, den fjerde er kvart. Så det er ikke en hel tone opp, det er faktisk bare en halv tone opp. Så det ser man jo veldig tydelig når man tar begge deler, at denne avstanden her er jo mye kortere enn den hele toneavstanden som vi hadde. Da, og det er grunnen hvorfor det mangler en svart tangent mellom tersj og kvart. Det er bare en halv tone. Og så vet vi allerede at den neste forskjellen er en hel tone. Forskjell mellom kvart og kvint. Og så kan vi fortsette med det og gå opp og opp i hel ton steg til vi kommer til oktaven. Det siste mellom den 20. og den 8. det er også bare en halv tone, men da har vi i hele spektret, i hele oktaven, har vi 8 toner, hvis vi teller med den første og den siste.
Og derfor heter de altså prim, sekund, ters, kvart, kvint, sekst, septim og oktav. Og det ser man veldig tydelig på piano. Lurer du på hvorfor en sekst er 1627 deler, og en septim er 128,243 deler? Stopp videoen og tenk litt selv. Vel, en sekst er 8-9 deler av en kvint som er 2-3 deler. 2-3 deler ganger 8-9 deler er 1627 deler. Og en septim er 8-9 deler av en sekst. Så 1627 deler ganger 8-9 deler er 128,243 deler. I de neste videoene viser jeg hvorfor det er slik, og hvordan Pythagoras har klart å dele inn strengen i 4 deler og 3 deler.